Takk. God møtestyre og landsmøte. Kjekt å være her, selv om jeg har litt dårlig stemme, så håper jeg at jeg holder noen minutter. Senterpartiet har, godt folk, stått opp og kjempet og vunnet mange politiske slag. Fra EU-kamp til ostetoll, fra de store globale kampene til de lokale nærmiljøsakene. I og utenfor regjering har vi vært tydelige i vårt forsvar for folkestyre og fordeling, og imot fagstyre og en enøyd liberalisme og pengemakt. Nå står vi framfor flere viktige saker der Senterpartiet må være på vakt. Vi må holde oppe vår tradisjon for åpne prosesser. Det står om viktige verdier. Folkestyre mot multinasjonale selskap. Lokale velferdstjenester og fellesskap mot konkurranseutsetting og privatisering. TTIP og TISA. Forkortinger for handelsavtaler som kan endre samfunnet vårt. TISA, altså handel med tjeneste, kan sette offentlig helsevesen, barnehager, postvesen, vatten, energi, transport i fare som vi kjenner i dag. Det meste omkring forhandlingene er hemmelig, men noe er lekka. Formålet med avtalen er å fjerne regler som hindrer konkurranseutsetting og privatisering av de aller fleste tjenestene i samfunnet. De fleste er fellesskapet sine tjenester. Vassforsyning er kommunale tjenester, posten er statlig. Helsetjenesten skal være gratis og likt tilgjengelig for alle. Ellers blir det dyre og dårlige. Det er ikke salgsvaret, for de tilhører fellesskapen. I TISA-avtalen må Norge fryse tiltak som styrker demokratisk styring over tjenestene våre. Frysklausulen forplikter oss til ikke å lage nye offentlige tjenester eller styrke regulering av dem vi alt har. Skralleklausulen forplikter oss til kontinuerlig konkurranseutsette og privatisere de tjenestene vi har. Alle som har brukt en skralle vet hvordan den virker. Hvis hun strammer til, så er det ikke mulig å ta det tilbake. Og da gir jeg et godt bilde av hva TISA-avtalen egentlig er. Frys- og skralleklausulene gjør politikken irreversibel. Det blir avtalestridig for en ny regjering å endre politikken, slik for eksempel jeg gjorde når jeg kom inn som samferdselminister. Det var det første jeg gjorde var jo å stanse konkurranseutsettingen som den forrige regjeringen hadde sett i gang. Og fra et folkestyreperspektiv så er jo da helt uakseptabelt. Ser vi TISA sammen med Høyres kommunereform, får vi et interessant bilde. Store, sammenslåtte, sentraliserte kommuner vil i motsetning til små kommuner bli attraktive markeder for private tilbydere av velferdstjenester. NHO Service sin leder har sagt det slik. Små kommuner gjør det vanskelig å tjene penger på å drive velferdstjenester. Og større kommuner gir bedre muligheter for private velferdsbedrifter. Godt folk, vi må være på vakt. Vi må stå vakt om folkestyret og for kommende generasjoner sin mulighet til å styre velferdsutviklingen i Norge. Senterpartiet må våge å være partiet som tek de store kampene. Dette er de store kampene for fremtiden. Vi har vunnet før, vi kan og skal gjøre det igjen. Da det nummer 158, Yngve Berntsen, deretter nummer 291, Åse Lilleåsen.